er i en låve. Den ligger litt nord for Moelv, på et sted som heter Brøttum. Her har vi lagd en bolig, en enebolig, en generasjonsbolig, i en eksisterende låve. Det er en uendelig masse muligheter her. Vi hadde bare noen enkle grep som vi måtte forholde oss til. Vi måtte forholde oss til Mjøsa, til jernbana, og så retningene på Solum her, sør, vest. Så det kom ganske naturlig at vi måtte åpne opp gaven. Vi åpnet opp den så mye som mulig, og vi behøll mest mulig mot nord og mot jernbana. Vi har ikke jekket opp veldig mye på denne loven. De skjevheten som er i loven er her i dag også. Og vi har bare implementert det nye volumet i det gamle. Alle vinduer, dører har blitt produsert etter vi har bygd vegger. For når vi bygde veggene, så måtte vi flytte litt, vi måtte justere litt. Men samtidig så er det en gammel konstruksjon. Så den gamle konstruksjonen, den er intakt på alle mulige måter. Det er to bjelker vi måtte fjerne her, for de var så dårlige. Så de fjernet vi helt enkelt av sin konstruktive svikt. Vi trengte en veldig god håndverker, og det fant vi i lokalmiljøet. Vi har Moelv rett sør her. De kom hit, og vi fant ut at dette er helt rett personer å ha inne. De bygde opp det, anpasset det etter ekstern love. Vi tok kontakt med Moelv Industrier, fikk dem hit og vurdere hva vi kunne bruke. Og eierne har veldig god kjennskap til Moelven-produkter de også. Så det var en dynamikk der som var helt super. Så hele konstruksjonen på utsiden er i limtre, spent utenpå den eksisterende konstruksjonen, med et veldig, veldig tynt lag som vi ser inne her, særdeles på stua da, av en Moelven gulv, som er både brukt i gulvet, vegger og tak. Utenpå det er det limtrekonstruksjonen, og utenpå det er det en værhud i form av stående panel. Den ble også levert fra Moelven, så det var veldig korte avstander. Vi kunne bestille på måndag og hadde det på onsdag. Personlig tror jeg at det kommer å bli veldig mange flere sånne prosjekter i fremtiden. For folk kommer å se potensialet i det. Det er mange jordbrukseiendommer i Norge som står for forfall.